Vedkommende har vært kjent innenfor sporten I mange år. Han har selv stått på scenen og konkurrert flere ganger. Jeg tror første gang var I Tønsberg. Han står også på scenen på sitt eget show, Sanne Fjordåpen. I dag det 21. Gangen det arrangeres Sanne Fjordåpen. Første gang var da I 1991. Geir Hansen, kan du komme opp? Han! Geir har vært en viktig og trofast ressurs og pådriver for sporten. Norges kroppbygger og fitnessforbund vil derfor gi Geir en aldri så liten oppmerksomhet, som en stor takk for mange gode år. President Jorunn Steine. I midten, Geir. Hold magen. Mikrofonen. Hjertelig tusen takk alle sammen. Dette var veldig overraskende. Jeg har jo håpet på noen år. Men jeg tenkte jeg ville si I sted, så tenkte jeg på at det mange personer som står bak et stemme. Det jo oss alle sammen, egentlig. Det dommere, det aktive, det delegater og alle som interessert I sporten. Så hjertelig takk skal dere ha alle sammen for at dere med oss og støtter sporten. Hjertelig takk.